Rockebandet Death by Unga Bunga har inntatt Deadwood City på Kløftefoss. Lørdag holder de en spaghetti western konsert fra Westernbyen. Fans fra hele verden har skaffet seg billetter til strømmekonserten. Fredag hadde de generalprøve, og lørdag kveld braker det løs med den helt spesielle konserten. Vi hadde veldig lyst til å spille en konsert siden alle våre festivaler ble avlyst. Og så vi at det var mange som hadde gjort veldig mye forskjellige ting. Men vi hadde lyst til å prøve å gjøre kanskje noe litt annerledes da. Og så fant vi ut av det stedet her og sendte en mail med en gang. Og så var vi på befaring og så sitter vi her i dag. Ja, hvordan kom dere fram til at det var noe sånt dere ville gjøre? Altså en spaghetti western? Nei, det var jo egentlig bare noe vi er veldig glad i. Vi har sett alle disse filmene. Og vi kom på hvor morsomt det ville vært å på en måte putte et litt sånn tullet rockeband fra Moss i en skikkelig ordentlig western setting. Vi bare snakket sammen og tullet litt, og så fant vi ut at det her kan vi jo faktisk få til. Det er jo ikke akkurat western-inspirert musikk dere spiller. Det betyr at, ja, så si litt om hvordan dere syr det sammen underveis. Nei, det kommer jo til å bli noen litt sånne parallelle verdener. Vi spiller jo på en måte rock. Vi gjør det. Men allikevel så prøver vi bare å late som at det er helt naturlig i dette universet vi lager. Og så er det jo litt dramatikk skal det være også, med en litt slem skurk som vi må hanske opp med. Og så skal vi selvfølgelig spille litt nydelig musikk da. Dette er en strømmekonsert som man må kjøpe billett til nå på forhånd. Og det er det mange som har gjort, ikke bare nordmenn, men dere har fans rundt omkring i verden. Ja. Vi har det, så nå er det masse folk fra Storbritannia og USA og Brasil og hele verden som skal tune inn i og se på. Altså. Har du fått mye spørsmål nå i forkant? Hva i all verden dette her er for noe? Ja, ingen skjønner hva vi skal gjøre. Selv om vi prøver å forklare bare, nei, det er konsert, og så er det kanskje litt skuespill og litt skyting og litt eksplosiver. Men det er fortsatt ingen som helt klarer å forstå hvor heftig det faktisk blir, tror jeg. Og dere har fått hjelp da fra disse entusiastene som holder til her i Deadwood City. Blant annet så blir det noen eksplosjoner. Det blir det, og vi hadde jo aldri fått til det her hvis det ikke hadde vært for den gjengen som holder til her, og som har holdt på her i 30 år. Det er jo helt imponerende, og jeg får jo lyst til å bare fortsette å dra i det egentlig, når man kan. Kanskje det er tingen at man har en konsert med publikum her når det blir tillatt igjen? Ja, det skal vi ikke se bort ifra. Det er mye som skal klaffe da. Nå har du liksom generalprøve og litt sånn forberedelser i dag, men alt skal jo gå live i morgen. Ja, det kan jo gå kjempedårlig. Det er vi jo ikke forberedt på, men vi håper jo, satser jo på at det skal gå helt fint, men man vet jo aldri om det er plutselig noe som krasjer. Så da blir det enten veldig tydelig at det er live ved at noe går kjempedårlig, eller så kommer folk ikke til å tro på at det er live i det hele tatt når det går veldig bra. Og vær er i hvert fall på deres side da, mellom 25 og 30 grader. Ja, så det blir litt tøft å stå ut på tunet her i cowboyklær altså. Det er litt veldig varmt, så vi må bare ha lite vis med vann, tror jeg. Blir det låter fra hele karriere så langt, tror jeg? Det blir for det meste ganske... Vi spiller en helt ny låt, Not Like The Others, som vi slapp nå nylig. Og så spiller vi også fra de to siste platene også.